Bonus ends. 4. Ja, flere ledninger. Ikke bare én, sant? Hallo? Er du fucking ser opp? Faen, jeg venter på noe som er én. Nei. That worked. Jo, jeg visste det. Jeg sier det for at det rekker noen som var deg. Vi filmet... Kanskje han tar på seg hettene eller noe. Nå er det en time siden middagen var ferdig. Ja, jeg er sikker på det burde fått spanna meg til. Idiotene her. Jeg kan ikke gå til deg, jeg kan ikke gå til deg, jeg kan ikke gå til deg. Jeg er ikke for what? Hæ? Hæ? Skyt meg. Kan ikke gå, man kan ikke se ut vinduet uansett, fordi... Det er jo ikke sånn det er på... Nei, det er sant. Jo, men... Sigmar. Han Sigmar står bak og holder fast med det. Hvis vi går på det, og det ser jeg holder fast. Nice. Åh, 1002. Fy faen. Hvorfor skal du ha tid i den, idiot? Den lyd. Gjør ikke det vondt? Nei, det gjør ikke vondt. Det er jo bare luft. Det bare kostet artig lyd. Skjønner du ikke? Pip lyden. Gjør det igjen da. Det skjedde med meg også. Nei, ikke. Faen. Var det det du mente med artig lyd? I ørene, mener du? Nei, nei, nei. Ja, ok, den, ja. Den som vi hørte. Jeg fikk sånn pip-lyd. Han finnes? Nå, ja. Det er fordi vi ser på han. Luringen. Det er sånn 2 minutter, ja. Got him! Ah, yeah! Ja, takk for meg. Åh, faen, jeg klemte det. Nei, nei. Åja. Trykker vi stopp, eller? Nei. Hva? Nei, vi roller fortsatt. Hva er det sånn med? Åh, jeg har noe leviosa. Åh!
Du har träffat mig idag. Oh shit. Fan vad kul för bästa. Ja, nej, nej. Roy. Experience. Missa den. Nej, Roy. Men jag ser det som du missade den ena. Experience. Vad the fuck? Jesus. Fjärde vitsen igen. Okej. Stol på mig. Trusigt. Ja, så slapp ska vi. Ja, då, kom igen. Vad fan är han? Det var väldigt dåligt. Vad tror du? Hur kommer det inför? Vad säger du? Kommer det här för? Oh ja, det är fucking mobil som jag kaddar. Fan. For fuck's sake. Klesvasken til seg av. Klesvasken til seg av. Eller ikke? Klesvasken til seg av. Ja, altså. Er det for mye lys bak her? Nei, nei, ja. Du vil at jeg skal gjøre det. Kan du gjøre det en gang til? Altså... Jeg skal ikke stage noe. Å, det var sånn, sånn. Det här är säkerhetsepisoden. Action. Hur länge ska jag säga att jag reagerar också, tänker jag. Jag tror att jag kan skapa på det. Så det är liksom bara... Så här är det. Vad är mitt liv på det? G. Oh! Ja. Wow. Hva er det skjer? Det er glidelås. Hæ? Det er en drittjakke du har, da. Du ser alle de pengene der. Hva tror du skjer med de hvis politiet kommer? You catch my drift? Yeah. Hva faen er det? Come on, stop. Du begynte å le, for du trodde jeg begynte å le. Ok. Fuck sake. Altså. The fuck, hva er det for noe? Jeg har mistet noen bil. Sake. Skjønner du? Drink it all up! Drink it all up! Hva er det vi har gjort nå? Åh, du kan stoppe her da. Det var ondt. Åh, shit. Det er bare å si fra til rektor. Ja. Ødler vi igjen? Nei, ikke det. Hva da? Da må vi ikke gå barbent i den trappen her nå. Du. Hva skal jeg si nå? Åh, da har knust pære! Det er ikke kønn.